Ja, da tiden kommet til Kristiansand Ballklubb. KBK. Ja, Uglan. Uglan fra Kristiansund, ja. Ute i havgapet ved Grip. Ja, og dette har de ventet på lenge. Jeg tror de har holdt på i 8 sesonger med å prøve å rykke opp til Adeccoligaen. Ja, og de har... Vi skal ikke si at de har vært nære før, for de har jo ikke det. De har vært nesten nær noen ganger, men i fjor gikk det hele veien. Og kruset gjennom divisjonen egentlig på Sparbluss og rasket seg gjennom. Ja, eller autopilot kanskje bedre enn Sparbluss. Det fordi de sparer. Altså, Kristiansund er ikke det jo ikke noen sånn sparby. Nei. Altså, der det enten himmel eller helvete. Altså, enten så havet svart, eller så silla kommet, eller så... Er oljen kommet, eller så alle kunk, sånn at... Og nå det opptur, i Kristiansund. Så nå det til og med sånn, nå det sånn at folk nesten kan begynne å fjerne asbestplatene på huset sitt og legge ordentlig belegg, sånn at for nå det mye penger å gå i byen der oppe. Ja. Det vel kanskje en av Norges styggeste byer, men... Ja, jeg har ikke vært der faktisk. Nei, det har jeg. Nok om det. Det ikke noe fest for øye, Nei. Som arkitektonisk. Det ikke noe jugendstil der, Nei. Men det spiller jo ingen rolle. Det gjør ikke det, det ikke det. Det hyggelige mennesker der, og de har et bra fotballag. Ja, og de har vært flinke i vinter. Forbilledlig kjappe med å forsterke stallen etter opprykket. Snappet toppskåren til Elverum, Mendy, 27 kasser i 2. divisjon i fjor. Han har prøvd seg på det nivået her tidligere uten å rykkes helt i Løvhamn, tror jeg det var. Så blir det spennende å se. De også har hentet tilbake Thor Erik Torske. Det var en spiller som faktisk var litt snakkig som for et par sesonger siden, men så måtte han trappe ned litt, så han kunne ikke spille i 2. divisjon. Kan det være en fjernslektning av landslagstrener Jarl Torske? Ingen aning. Han altså fra Sunndal. Ja. Sunndal har fostret mye gode fotballspillere. Ja. Vi hadde jo 2 stykker her i fjor hos oss. Mm. De forsvant til proffspill i Tyskland. Ja. Så får vi se hvordan det står til med Thor Erik Torske. Kontringsspiller, god offensivspiller, kommer til å score en del mål. Jeg synes han kanskje nesten like spennende som Mendy. Vi får se hvordan det blir til slutt. Og så har vi snakket om mange ganger før, så har vi snakket om hvis du vil rykke opp til tippeligaen, så må du kjøpe opprykksspillerne. Vi gjorde jo den tabben for noen år siden at vi mente at opprykksspiss nummer 1 var Petter Kovacs. For at han ikke var god nok for tippeligaen, men var helt perfekt når du skulle rykke opp. Der, han har vel gjort våre ord til skamme, og han morer seg ganske mye over det. Ja. For han god nok for tippeligaen. Ja. Det kan vi drukse. Men en som antagelig ikke god nok for tippeligaen, men som en perfekt signering når du skal være Adeccoligaen, ja. Det Roger Isholt. Roger Isholt. Spilte bra i Allsvenskan i fjor, ble kåret til banens beste i flere matcher, og fører med seg ro og ordning og kontroll på midtbanen til KBK og fått de unge spillerne eller disse spillerne som der veldig fornøyd med å ha han der som, til å dirigere spillet. Hvordan det med våre gamle helter? Geir Bakke er trener. Geir Bakke er trener. Kristian Mikkelsen spiller fortsatt han? Nei, han la opp før etter fjorårssesongen. Tror han har gått inn i en annen administrativ rolle der oppe. Det vel kanskje han Risholt skal erstatte da, i stallen, hvis du tenker sånn. Ja. Men de har jo Jan Banan Tømmernes. Jan Banan Tømmernes har de selvfølgelig. Så vet jeg ikke, det vel ikke noen flere som jeg kan komme på i fortet. Ellers er det noen gamle mossespillere og sånt der. Så det en del spillere som har erfaring fra dette nivået tidligere. Da. Og dette kan bli gøy. Ja, det tror jeg. De var veldig dominerende i 2. divisjon, og de har fylt på bra. Sånn til utgangspunktet så er dette her et lag som kan komme til å gjøre det veldig skarpt. Det som er ulempen deres er at de, altså når du slår vel å merke et B-lag fra Molde 5-0, men med Solskjær på tribunebenken og sånne ting, de har ikke lyst til å tape den kampen 5-0. Du ødelegger litt av overraskelsesmomentet, sånn som Ullkisa hadde i fjor, som kunne slå litt nedenfra, og ingen var helt opps på det. De fleste har huka en liten stjerne i margen ved KBK, og da får du ingenting gratis i Adeccoligaen. Nei, men så er det det at vi lar oss ikke styre av små stjerner i margen. Nei. Vi lar oss styre av store stjerner i margen. Og vi har vel satt en relativt stor stjerne ved KBK. Det har vi. Vi kunne ha tatt de enda litt høyere opp enn det vi har gjort, men vi litt usikre på om de er gode nok for å gå helt opp. Jeg ser en del som tipper de faktisk helt opp i playoff. Ja, hvor det vi har det? Vi har de ganske midt på tabellen på en 8. plass. Ja. Ja, det er solid første året. Det er det. KBK, mester.